Helle konfirmerer seg på søndag. I dag er det onsdag, og vi har mye på planen som skal bli gjort før søndag. Jeg husker min konfirmasjon som noe veldig spesielt, så jeg håper og ønsker at Helle får samme opplevelse. Så jeg har tenkt å legge inn litt ekstra gear denne uken for at det skal gå opp og bli kjempebra. På planen så er bordkort. Jeg må pynte den lille bråkmakeren jeg har her. Fikse håret til Helle. Og lage ferdig hennes konfirmasjonsvideo, for det er jeg som har fått ansvaret for å lage hele bildepresentasjonen. Og med tanke på at jeg lever av å lage YouTube-videoer, så føler jeg at jeg har et lite press på at den må være litt bra. Så ja, velkommen til innspurtsuken av konfirmasjonen til Helle. Put your head on my Det første vi skal starte med, det er bordkort. Jeg har fått lempet av en haug av små fine papirer til dette her. Bordkortene skal lages av det fine lille papiret her. Helle har selv valgt det, og jeg er ganske sikker på at de er fra Nordic Design. Eneste problem med dette er at jeg har sånn 26 papirlapper, og det kommer 24 gjester, så jeg har på en måte bare mulighet til å feile to ganger. Og kjenner jeg meg selv rett, så kommer jeg garantert til å feile mer enn to ganger, så jeg er litt redd for dette her. Vi må 100% tegne med gråblad først. Jeg har fått navneliste, så jeg skal bare følge den. Og samme som vi snakker om bordkort, kan jeg bare introdusere dere for en liten teori jeg har. For at jeg var ikke klar over at jeg skulle ansvare for disse bordkortene. De bare ble lempet av her, og så fikk jeg beskjed om at Helle liker min skrift, så hun vil at jeg skal lage dem. Og det er helt greit. Jeg tar komplimentet, Helle. Tusen takk for at du tror at jeg har bedre skrift enn deg. Men sannheten er at jeg ikke har det. Helle skriver så nydelig, så jeg tror egentlig at jeg har fått dem bare for at jeg skal gjøre jobben og ikke hun. Men det er greit. Jeg tar dette ansvaret veldig seriøst. Så la oss bare sette i gang, og det er ispissmaskinen. Forhåpentligvis så feiler jeg ikke tre ganger. Det holder på to. Tid for å få greie på denne konfirmasjonsvideoen som Helle skal ha. Og du hører Mac-en min jobber, for at dette er en så enorm stor jobb. Dette her er på en måte min største gave til Helle når det kommer til konfirmasjonen. Jeg synes hun fortjener en video som hun kan se på nytt og på nytt og på nytt etter konfirmasjonen med alle bilder frem til nå. Jeg er det eldste barnet, så mamma hadde mye bedre tid til å lage ordentlig fotoalbum til meg, men Helle har på en måte aldri fått det. Selv om jeg vet at mamma driver ferdigstille de albumene til konfirmasjonen. Men poenget er, Helle har aldri sett egentlig alle disse bildene samlet på noe vis. Og jeg vet at mamma også har funnet et par gamle klipp fra da jeg og Helle var små, som egentlig hverken jeg eller Helle har sett. Så det er veldig gøy. Inkludert et klipp av meg som synger. Jeg er overbevist om at barn bare egentlig er små og fulle voksne. Men jobben i dag, samle, sortere, rydde, lage denne videoen i én. Prøv å finne en naturlig balanse mellom film og klipp, og samtidig ha det litt i rekkefølge, sånn at ikke heller er to år, og så plutselig ti, og så tilbake til nyfødt. Og det kommer til å ta lang tid, for det er 1000 bilder! When I first kissed you, it struck me like lightning. You broke my chains and released me. And days turn into nights. Dette her er alle bildene jeg har fått. Altså, det tar ikke slutt. Og det verste av alt, de ligger ikke i rekkefølge. Da er vi på vei til lokalet, og det øser ned dagen for dagen. Krysser fingrene for at det ikke blir sånn her i morgen, for da blir det en våt konfirmasjon, en innekonfirmasjon. Men det går også fint, for det er et veldig fint lokale. De er da klare for å dra og pynte. Jeg glemte å filme deg.
strikkene i håret mitt røk. De bare plutselig røk. Og pass på å ikke gjøre samme feil i morgen, for nå ble det ene så dumt ut. Og det er på morgenen av kaoset. Vi sitter nå på badet fordi at det er tid for å fikse håret til Helle, som jeg har ansvar for. Vi gjorde en liten testkjør i går, så hun er enda flettende fra i går. Hun skal da ha akkurat det samme som nå, bare med krøller nederst. Og forhåpentligvis så klarer jeg å gjøre sånn at det holder hele dagen. Da er Helle i boks, så da er det min tur. Jeg har akkurat en liten halvtime før vi skal være i kirken, så dette blir stress. So you live in the dream. You should see it through someone else's side. Og med det så er konfirmasjonen til Helle og denne videoen her over. Det ble en så sykt fin dag, og jeg er glad for at jeg fikk tatt dere med litt i prosessen. Alt i alt, tusen takk for at du har sett helt nå. Jeg håper virkelig videoen har falt i smak. Legg gjerne en tommel opp om det har det. Og så håper jeg selvfølgelig at du har en strålende flott morgen, kveld, ettermiddag videre, uansett når du ser denne videoen. Og så krysser jeg fingrene for at vi ses i den neste. Snakkes! To tell